Oi, Andreas har klart kniven. Oi, det er det store inngrepet. Det er ikke noe kroppsdrama-skap. Går du med leileren da? Dette er jo kjempegøy. Gøyeste greiene i løpet av året dette. De var å skade elevene. Skal prøve siste triks for dagen. Ja, det gikk litt kjeis da. Du fikk femur, eller lårbenet, ut av ledd. For du trynte. Lårbein ut av ledd? Ja. Er det mulig? Ja, det er mulig. Så fort du blir flyttet på, så får du intense smerter og skriker og høye. Og samme går for deg, altså, Eirin. Du gjorde akkurat det samme trikset. Ja, det er det. Ok, kom og ligge her. Hvor ligger det? Jeg rundt! Hva skal du gjøre? Er dette riktig tidspunkt å be meg finne en ny hobby? Ja, men jeg prøver at de streier da, fra smertene nå her. Ah, ok. Eirin, kan du fortelle, hva skjer og hva har dere gjort? Vi har sjekket om hun har indre blødninger. Ja. Og så får vi på klær. Det kommer en ambulanse om ca. 20 minutter. Men den er 100 meter den veien, så er veien. Så dere må få frakta personen dit. Ja, det må vi. Hvordan går det med deg, Geir? Det er jævlig vondt, men jeg har fått kakao, så det går fint. Det går fint. Fryser det? Akkurat nå er det perfekt. Vi prøver å få henne oppover nydelig båret. Ja. Hun har vondt. Så, ja. 1, 2... Det ser ut som jeg har en dykker. Hvordan går det med til beinene? Ok, vi prøver en gang til. Og så går vi den veien. Ligger du godt? Er det langt igjen? Det er vondt! Nei, Eirin! Hva er det? Hva er det? Hva sa det? Det var litt av en sak du hadde planlagt. Det var vanskelig, eller? Ja, herregud. Takk skal dere ha, redningsteam. Bare hyggelig. Bare hyggelig. Her er ambulansen. Og ingen falt i hjelpa, det er jo godt jeg sa. Hvordan var det å falle av båren din? Det gikk ikke så fint for å være snø, heldigvis. Sånn myk landing. Ja, hva har skjedd da, ja? Jeg har vondt i hodet og benet mitt. Marius, ikke se det som skal bety meg. Det ser rett ut. Jeg og Maja var på tur, og så tror jeg at det datt ned fra en stein eller noe. Maja har greid å bruke beinet sitt sånn rett ut. Det er en sånn steril kompress i nest, og så er det til å ha press på. Og så får Åh! Håvard, det rent av flaska di! Nei! Jeg kan kappe all over!